vi kommet tilbake til en ny video. I dag så er jeg her med Thomas. Her, ja. I dag så tenkte vi å ha en, hva skal vi kalle det da? Julie og Thomas tester. Kalle for det? Ok, i dag skal vi ha en Julie og Thomas tester. Og jeg har da bestilt en maske på makestyle.no som heter The Crusto. Som er en black peel-off mask. Ja, noe ser sånn ut. Altså, drep meg om jeg sier det navnet feil. The Crusto. Ja, den ser på sånn ut. Når jeg bestilte den, så fikk jeg med to tester på en BB cream. De har jeg ikke her akkurat nå. Men jeg fikk også... Ja, du må se på den. Så fikk jeg med den lille pungen her. Jeg vet ikke om dere ser den, men det er en sånn liten pung. Oppi der, så lå den en litt morsom ting. Altså, dere kan tro jeg skvatt når jeg åpnet den, og plutselig den her poppet ut. Og det er da en sånn frisbee, ser det ut som. Så fikk jeg med den her. Neida. Skal vi begynne med denne maska her? Ja, du må få den. Ja, jeg skal i hvert fall ta på meg pannebånd, så jeg får håret mitt litt vekk. Fra ansiktet. Da skal vi i hvert fall begynne med, det står det i hvert fall under, shake well before use. Da skal du da shake den litt. Er det bra? Ja, men nysse. Vet du, shake den litt. Skal jeg ta på deg først? Ja. Sånn ser i hvert fall da maska ut. Er det kaldt? Det vet jeg ikke. Ja. Det er ikke mange gutter som hadde blitt med på det her, altså. Det skal du ha creds for. Dere får gi en tommel opp hvis dere synes Thomas er tøff som er med på det her. Jeg spurte jo egentlig, eller jeg kjøpte en maske her fordi jeg synes den hørte interessant ut. Og fordi jeg sliter med masse sånne blackheads og sånn selv. Det tror jeg ikke han gjør da, men... Nei, ser du det. Men liksom, jeg spurte han da på moroskille om han ville være med. Da sa han ja. Så, vi skal ha creds for det altså, gutten min. Håper ikke jeg må fatte om det. Ikke man hadde kommet det å se på. Stakkare hadde begynt å lure. Ser bra ut. Skal jeg ta på meg selv? Hvis dere lurer, så har jeg et speil på siden her, derfor Thomas ser dit hele tiden. Da kommer vi tilbake når det har gått 25-30 minutter. Snakkes! Sånn, da har det gått 20-30 minutter, kanskje. Og vi skal dra den av. Thomas hadde begynt der litt. Avtalen var at vi skulle dra av på hverandre. Kan jeg dra på deg først? Ja, jeg vet ikke om de ser. Det sitter en bitte litt her da, men det skal jo... Det går an å bare skrive opp ut da. Ok, her var det ikke noe særlig. Legg den. Bretter opp varme. Ja. Oppsi, du har ganske fin hud, naturlig. Du har liksom ikke så mye å dra ut. Men er det artig å ha på seg da? Hva er det?
sagt du har mye... Nasen kan være litt... Jeg vet ikke. Okay. Du får bare gå med en klut og bare vaske det som er rett på. Du har litt ansiktshår også, da. Mm. Se! Se på den. Sånn. Oi. Små hår. Yes. Se på den. Ja. Ta bare skal du ha. Ja, det kan du ta med en klut. Ok. Begynn med haka mi først, da. Skal jeg hjelpe deg med å begynne? Nei. Okay. Det er som godt til dette. For det er følelsen av vondt da. Jeg kan ta det snøtt på. Ja. Jeg kan ta det litt igjen ta. Ja, jeg kan bare ta den. Den er for bløtt. Ikke ta det på haka, kanskje? Jeg har litt negler. Nå kommer hånda der. Skal jeg ta det på haka her, kanskje? Hvis du ikke fikk det opp. Ja, det ble den, altså. Ja. Den var jo ikke vond i det hele tatt, da. Nei, det var grei. Det var i verste fall, så får jeg... Du skal få ta resten av, da. Ja, det gjør ikke det. Du har med seg rynker der. Jeg har ikke rynker. Ikke enda. Oi, oi, oi. Her ser du. Her var mye mer. Få se. Jeg tror ikke det vises. Jeg kan prøve å vise det på kamera. De små prikkene er da hudormer. Så ja. Det var litt vond å dra av der. Ja, vil du si at det greit? Ja. Hva synes du om maska da? Den var god. Du likte den? Jeg likte den. Hvor vil du gi den som tommel opp eller tommel ned? Tommel opp. Ja. Jeg synes maska var veldig god jeg også, men da hadde vist ikke jeg så mye problemer ut som jeg trodde jeg hadde. Så, men jeg kan heller prøve den litt mer og se om den hjelper meg noe mer, da. Når jeg gir alt en tommel opp, jeg også. Så må dere huske å like, kommentere og abonnere. Like eller kommentere hvis dere vil ha flere videoer med Thomas. Og like og kommentere hvis dere synes han var veldig tøff som var med. Så snakkes vi i neste video. Ha det bra! Ha det!